Velkommen til Kripos. Velkommen til foreldremøte om gaming, og kanskje litt annet, avhengig av hva vi får spørsmål om. Mitt navn er Bjørn Erik Ludvigsen. Jeg jobber på SIO, seksjon for internettrelaterte overgrep, der jeg er teknisk forebygger. Det vil si at vi bruker systemet, datamaskiner, nettverk, internettbransjen til å prøve å forebygge seksuelle overgrep mot barn. Jeg står her sammen med Lone, som kan presentere seg selv. Ja, jeg heter Lone Strand. Jeg jobber på seksjon for tilstedeværelse på internett, hvor vi ser på hvordan norsk politi kan være til stede på nett. Og det, da driver vi metodeutvikling, og det gjør vi i samarbeid med nettpatruljene i distriktene. Vi tester ut ulike plattformer på sosiale medier, og nå i høstferien så testet vi da ut gaming. Jeg har ikke jobbet så lenge på Kripos. Jeg er jo helt fersk i forhold til deg, men jeg har jobbet ca. 18 år med forebygging i Oslo Øst. Yes. Hvorfor har vi vært ute og gamet? Politiet skal være der hvor folk er. Det handler om å være tilgjengelig. Og da tester vi ut forskjellige plattformer. Og nå da gaming, hvor vi tenker at vi når en gruppe barn og unge som vi kanskje ikke når på andre måter. Og disse ukene, det har vært en flott opplevelse for oss. Det er utrolig masse flotte barn og unge som vi har møtt, både på chat og i spill. De er engasjerte, og så er de skikkelig gode til å spille, mange av dem. Vi satte opp en egen Discord-server for å kunne chatte med barna, og sånn at de kunne komme i kontakt med oss. Og så valgte vi oss tre forskjellige spill. Vi har spilt Fortnite, League of Legends og Minecraft. Vi valgte de spillene litt ut fra at det er sånn forholdsvis populære spill, og så er det ut fra aldersgrense. Vi har fått noen spørsmål om hvorfor vi ikke har spilt en del sånn 18-årsgrensespill, men når vi ønsker å henvende oss til barn og unge, så må vi velge spill etter det. Vi har fått mange tips da, om andre spill vi kan teste ut, både med høyere og lavere aldersgrense, så vi får se hvordan det blir eventuelt senere. Jeg tenkte på en ting, Lone. Du sier du spilte med barn. Spilte du med noen voksne? Altså, var det noen foreldre der? Det var noen foreldre der. Det var kjempekult. Noen foreldre de hadde opprettet en Discord-server for første gang for å være med og komme i kontakt med oss og spille med oss og spilte sammen med barna. Mens andre barn, de hadde ikke foreldrene sine til stede, så det tror jeg var litt sånn både og. Hva tenker du om foreldres tilstedeværelse når det gjelder internett? Jeg tenker at foreldre har en lei tendens til å velge bort det de synes er vanskelig og det de ikke forstår. Altså de tenker at ja, jeg spiller jo ikke, nå synes jeg alle foreldre burde spille spill. Altså det spiller spill er moro, jeg gjør det masse selv. Men man velger det bort fordi man ikke kan spille, man forstår ikke hvordan Snapchat fungerer, man vet ikke hvordan Instagram virker, men man trenger strengt tatt ikke å vite hvordan alle disse systemene fungerer for å være til stede. Barn viser ofte gjerne hvordan ting fungerer og kan vise hvor flinke de er i disse spillene. Hvordan man kjøper ting, hvordan man bygger, hvordan man løser utfordringene som måtte komme. Og for det så trenger man ikke å skjønne spillene, kan man bare sitte ved siden av og følge med. Og foreldre bør jo følge opp barn når de er på internett, på samme måte som man gjør når de spiller fotball eller går på ballett og sånne ting. For internett er jo kommet for å bli tilsynelatende, og det er rett og slett bare en del av livet. Og for barn og unge så oppleves det som skjer online som minst like virkelig som det som skjer i den fysiske verden. Så hvis man skal være forelder, så må man være forelder overalt og hele tiden. Og da er det å være interessert i, og spørre om, og utforske, og kanskje gjøre seg kjent med, også de plattformene som er digitale, tror jeg er innmari viktig. For det er jo et virvare av plattformer der ute, så man kan jo ikke forvente at alle greier å følge opp på en måte alle plattformer og alle spill. Nei, men jeg tror ikke man trenger det heller. Jeg tror hvis man kan snakke med barna om de menneskelige tingene, altså hvordan man skal oppføre seg mot andre, hva man skal tåle, når man skal si ifra, hvem man skal si ifra til, at man skal snakke sant, være ryddig og ærlig og etterrettelig, alle de tingene som vi prøver å lære unga våre i den fysiske verden, altså ute i samfunnet, hvis vi skal kalle det. De samme reglene gjelder nå mellom mennesker, også på internett, i spill eller på forskjellige apper og så videre som ungene driver med. Så det er fortsatt bare folk som er på disse appene, i disse spillene og så videre. Man er ikke en annen person, selv om man ikke nødvendigvis bruker navnet sitt når man spiller spill.
man kan fortsatt oppføre seg ordentlig og som folk, selv om man løper rundt og skyter etter hverandre, eller hva man gjør i disse spillene. Ikke sant? Vi har fått et spørsmål her om hvorfor politiet spiller med barn. Og det jo litt som jeg sa i sted, det handler om å være til stede der hvor folk på ulike måter. Vi kjører politibil ute og oppsøker ulike miljøer, og det samme gjør vi da på internett. Prøver å oppsøke litt ulike plattformer, og da treffer vi ulike folk. Vi på noen plattformer hvor det voksne, og nå ville vi teste ut det med å treffe barn. Og da det jo noe med å treffe dem i en aktivitet som de synes positiv. Så håper vi jo det at de synes det var ordentlig å spille med oss, så kanskje noen fikk et litt annet inntrykk av politiet, og da gjør at de tør å ta kontakt med oss ved en senere anledning, hvis det skulle være noe. En ting å tørre å ta kontakt, og en annen ting jo å vite at det går an å ta kontakt da, på internett. For barn jo mer vant til å bruke internett nå. Da. Det har kanskje blitt sånn at disse spillene nå til IAs ungdomsklubber, altså, og politiet må jo komme og gå dit hvor folk og hvis vi ønsker å snakke med barn, så må vi, altså de kommer ikke til politiet, de kommer ikke til oss, vi må gå til dem. Og der vi gikk på ungdomsklubber tidligere, eller møtte opp på skolen, så kanskje det å møte dem i det digitale rommet, den nye måten å forebygge på. Eller i hvert fall i tillegg til, vi skal ikke gi helt slipp på ungdomsklubben enda, men om vi skal fortsette å game med barn og unge, det jo litt det vi snakker om nå. Ja, det skal vi jo. Nå det jo sånn at, som jeg også sa helt innledningsvis, at politiet, altså Kripos driver metodeutvikling, og vi ønsker å se på liksom ulike måter å gjøre dette på, sammen med politiet ute i distriktene. Da. Alle distriktene har en nettpatrulje, og de også til stede. Noen av de har spilt flere spill allerede, har vært ute og gama med barn, og andre ønsker å komme etter. Så ser vi liksom på ulike måter å gjøre det på en god og trygg måte, så det skal være trygt for barna da, å treffe oss og komme i kontakt med oss. Så, det et godt poeng at du nevner nettpatrullene, for vi på Kripos vi har jo nasjonale ansvar for en masse ting, og vi sitter jo litt utenfor politidistriktene som sådan. De nærmeste folka for dere som foreldre, eller de som barn også, og kontakte, jo nettpatruljene hvis man har spørsmål til det som skjer på nett. De mye nærmere, de oppsier ansvaret for det området hvor dere bor, og kan på en måte ta ting mye fortere og bedre, og ha den samme kompetansen som folkene her inne har. Jeg vet ikke om de bedre til å spille enn dere eller ikke, men mange av barna var bedre enn oss, ja. De har gått og redda oss flere ganger når vi trengte det, så det var et godt samarbeid. Jeg ser at vi har fått et spørsmål, det nok en som lurer litt på noe, om du må utdype litt det du sa i sted. Okay. Patrick lurer på hva du mente med at det oppleves litt som virkeligheten. Du sa at nettet nå for barna oppleves litt mer som virkeligheten. Jeg sier at det å være online, og det livet som man har der, og de kontaktene man har, og vennene man har, og utveksling av informasjon og sånn, oppleves som en del av virkeligheten, som en del av livet. Altså det ikke... Altså, jeg så gammel at i min tid så gikk vi på internett, altså vi beveget oss fysiske sted og satte det. Nå skal jeg på internettet. Nå det jo ikke sånn. Altså, alt helt sømløst, og det tid og sted og rom og avstand og sånn gjelder ikke. Man kontaktbar 100% av tiden, og de tingene som skjer på telefonen eller på PC-en oppleves som like virkelige og like på samme måte som om noen hadde sagt det sånn ansikt i ansikt. Så det kanskje vi voksne, eller kanskje vi som sågar begynner å bli litt gamle, som tenker liksom at det to forskjellige ting. Altså det er det fysiske livet, og så er det liksom alt som skjer på internett. Men jeg tror for barn og unge så henger de to tingene sammen. Og det er rett og slett ikke noe skille med det, mellom de to tingene. Vi har fått et spørsmål fra Tonje om vi opplever et spesifikt problem med gaming blant barn. Altså nå har jo ikke vi vært veldig mye ute og gama. Vi har vært der... Vi har holdt på i 14 dager, så jeg tror ikke vi skal liksom på bakgrunn av det si at vi opplever noe som et problem. De vi har snakket med, vi har vært en veldig god tone i spill. Vi hadde litt sånn trolling i chatten vår på Discord. Og det nok kanskje litt sånn at når noen begynner å skrive eller sende noen emojis som ikke er helt greie, så er det mange som hiver seg på, så er det lett å liksom bli revet med. Men hvis jeg skulle synse litt rundt det, så tror jeg kanskje at en utfordring at på mange av disse plattformene så er det veldig mange barn, og kanskje noen voksne med noen uærlige hensikter,
Og det ikke noen voksne der, på samme måte som vi har den sosiale kontrollen ute. Det lærere på skolen, det ansatte på fritidsklubben, det naboer som går til og fra, det i området der hvor barn Og så lar vi de sitte på rommet sitt, alene på internett, uten at vi liksom helt vet hvor de og at vi, det du etterlyste litt i sted, ikke sant, må ikke spørre helt kanskje hva de har gjort og hvor de har vært. Ja. Så, men altså, gaming, det ikke noe problem at barn gamer. Jeg tenker de får masse kompetanse. De blir flinke på data, de multitasker, de ikke sant, lærer seg kanskje engelsk fortere, eller litt avhengig av hvor de men jeg kanskje litt bekymret for om vi lar de være der sånn litt alene, at vi glemmer å spørre hvor, hva har du liksom, har det skjedd noe spesielt på nettet? Vi spør, hvordan gikk det på skolen? Hvordan gikk det på den prøven? Hvem gikk du sammen med hjem fra skolen? Hvordan gikk det på fotballtrening? Og så glemmer vi kanskje liksom, hvordan var det på nett? Hva tenker du? Nei, altså det som aldri før i menneskets historie, så har det jo vært mulig å gjøre mange av de tingene som vi gjør i dag. Altså, nå har alle unger hver sin datamaskin, og de sitter ofte alene på rommet sitt, i trygghet da, kall det fysisk trygghet. Men så er de kontaktbare av hele internets 4,6 milliarder brukere. Altså, det er direkte linje mellom alle som er på internett, og ytterste konsekvens inn på barnerommene rundt omkring. Vi har nok kanskje latt ungene få styre og ta over litt mye i forhold til hvordan de skal bruke det. Kanskje man skal være litt mer interessert, ikke nødvendigvis begrense spilling eller annen bruk, men i hvert fall snakke om det. Fordi at det er, jeg tror vi bare må ta innover altså at det finnes en masse folk der ute som ikke er ordentlig. Altså, det kan være at de har en seksuell interesse for barn, det kan hende at de prøver å radikalisere barn, det kan hende at de forsøker å lure penger fra dem, lure dem til å gjøre andre ting. Og det må vi rett og slett bare ta innover oss, og da får man ta den samtalen da, med barn. Og har de hatt en ugrei opplevelse i et spill da, noen har kalt dem et eller annet stygt eller oppført seg avtalt, så kan man ta den samtalen om litt om hvordan verden ser ut, og som også selvfølgelig vil gjenspeile seg i hvordan folk bruker internett. Så igjen da, vi som er foreldre ønsker å holde unga våre trygge og sånn, og samtidig som vi ønsker at de skal være en del av noe, og så er det å finne den balansegangen midt imellom da, hvor de opplever seg trygge når de er der, og vet hva de skal gjøre hvis de kommer ut for noe. Så er det noen ganger sånn da, min opplevelse eller sånn når det gjelder barn og unge, at man, de prøver å ordne opp selv. Og de lar det noen ganger gå veldig lenge før de kobler på noen voksne. Og da er det ikke mor og far som er de første de nødvendigvis søker hjelp hos heller. Da er det kanskje en utekontakt, eller en på klubben, eller en fotballtrener, eller læreren. Men da har det gått ganske langt. Da har den konflikten, eller da har liksom ting fått bygget seg opp. Så det å følge litt med på liksom, hvordan barna har det, og hvordan de ser litt lei seg ut, så må man tørre å spørre da. Ja, og jeg skal bare ta en ting som, vi skal ikke snakke bare om seksuelle overgrep, men det skjer det også. Altså det er det, som en av disse tingene som, dessverre uheldige tingene som skjer. Vi har hatt noen saker hvor vi har hatt hundrevis av fornærmede barn, som har blitt utnyttet av en gjerningsmann. Og det vi opplever er at ingen av disse ungene har sagt fra til noen. Og det undres vi litt over. Altså hvis de forstår at de blir lurt eller trua eller de har andre negative opplevelser, så velger de likevel å ikke si fra. Jeg mistenker at barn tror at, fordi at det er ofte første reaksjon til foreldre, hvis noe fælt oppstår, noe som er farlig, så fjerner foreldrene, eller de voksne fjerner det farlige. Og i barns logikk så vil det si at hvis det skjer noe farlig på mobilen, så har jeg ikke tilgang til mobilen, og ergo så har jeg ikke tilgang til den delen av livet mitt som kanskje er den viktigste for dem. Så som et tips, kanskje hvis man skal snakke med barna sine, ikke bruk sånn, hvis du ikke oppfører ordentlig, så tar jeg fra deg internett, fordi at det vil være veldig ødeleggende for mange av dem. Det er heller å snakke om, hvis du opplever noe ubehagelig, så skal du fortsatt få lov å ha det, men du må kanskje bruke det litt annerledes, eller tenke litt annerledes når du bruker det. Så denne, som jeg sier, hvis ungene skjærer seg, så tar foreldrene kniven. Jeg skjønner det, det er fornuftig, det er logisk, men akkurat når det gjelder mobiltelefoner og datamaskiner, så må man kanskje tenke litt annerledes. Eller så sier de ikke fra, og da får vi altså saker med hundrevis av barn som kanskje unødvendig blir utsatt for det, fordi at ingen av de ungene som ble utsatt tørte å si noe. Vi har fått noen flere spørsmål, så jeg tenkte jeg skulle se på Aril som spør, hvordan synliggjør dere som politi under gamingen? Ja, det er viktig for oss at de skal vite at det er politiet de snakker med. Nå hadde vi annonsert ganske greit at vi var ute, og de måtte liksom fysisk oppsøke oss på
og sende en venneforespørsel til oss, da, både på Discord og inne på spill. Og det var noen som spurte, er det ordentlig politi? Og da henviste vi til politiet.no, hvor vi hadde lagt ut hvilke brukernavn vi hadde. Når det er sagt, da, så var det selvfølgelig noen som prøvde seg med å utgi seg, eller bruke samme logo som oss, og et navn som lignet veldig på vårt, og utga seg for å være politi. Og da har vi jo sendt i en melding og sagt at det ikke er lov, og veldig raskt så trakk de det tilbake. Så, og da også veldig raskt kommer det meldinger fra de andre på Discord som sender til oss. Nå har jeg fått en rar melding fra en som sier han er politi. Så de er kjappe til å stille spørsmålstegn ved noen av de tingene som ble sendt. Og det er jo kjempebra at man er litt kritisk da. Og hvem som helst kan jo kalle seg hva som helst på internett. Jeg kan gå ut og si at jeg er 10 år yngre eller 10 år eldre eller halvparten så høy som det måtte være i virkeligheten. Og det er umulig for den andre å kontrollere det. Så hvis noen sier at jeg er politi, sånn som det ble gjort når de spilte, så sjekk det. Og klart, de som er ekte politi vil alltid gjøre noe tilgjengelig som at man kan faktisk sjekke det opp. Hvis du får svaret at ja, du må bare tro meg når jeg sier det, så er det antagelig ikke sant. Når vi har vært ute og patrullert på andre Discord-servere som ikke er vår egen, da har vi vært i kontakt med moderator eller administrator på kontoen først, og fått sånn at de kan verifisere da, at vi er politi når noen spør. Og det er jo noen av altså nettpatrullene, noen av de er jo også på Discord, da, så noen har jo også sendt en melding til var det Øst politidistrikt, som de kjenner, og lurte på, stemmer det at Kripos er ute på Discord? Og så svarte da Øst, jo det stemmer. Så jeg synes at mange barn og unge er veldig flinke da, til å sjekke ut. Kan det hende at vi foreldregenerasjonen har litt å lære av og til? Kildekritikk er viktig, også når du spiller. Så hvis noen sier at ja, jeg er politi og jeg er på Kripos, så bør man jo sjekke det. Det er jo ikke, har jo ikke vært så vanlig at politiet har vært ute og spilt. Stort sett må vi jobbe, vi er på jobben, vi kan ikke sitte og spille. Men sånn som verden er blitt nå, så er vel dette kanskje bare første trinn til en av mange, altså hvor politiet vil bli å finne på andre plattformer enn det, enn å se en politibil som passerer, fordi at internett har blitt en så svær del av alles liv, egentlig. Mm. Ja. Nå er det flere som Elda skriver, hvis mine barn hadde sagt de hadde spilt med politiet, så hadde jeg ikke trodd dem hvis jeg ikke hadde sett det her nå. Hvordan kan det verifiseres, og kan det eventuelt misbrukes av andre som utgir seg for å være politi og lurer barna på en måte? Det er jo noen som prøver å lure barna, og det er jo flere som oppretter kontor som ligner veldig på både politiet og andre organisasjoner og institusjoner. Og vi prøver jo da å sjekke opp når vi får forespørsler om det, og få stengt ned da, de som er forbudt å utgi seg for å være politi. Vi har lagt ut da på politiet.no, så ligger brukernavn, der er det mulig å finne hvilke kontor politiet har, så det skal være greit å sjekke det. Og det gjelder, jeg bare tenkte i fortsettelse av det du sier om å forsøke å utgi seg for andre. Det har vært en del saker opp igjennom, både i Norge og andre land, at folk utgir seg for å være kjendiser. Altså det være seg Justin Bieber eller noen andre. Og så begynner de å snakke med barn, og barn er lett å lure. Barn kjøper stort sett det som voksne særlig sier. Og hvis en person som de stoler på og føler seg trygge med, og som de antar er den de sier at det er, for sier noe, så tror ofte barn på det. Det er ikke så lett å være kildekritisk alltid. Og hvis det er en stor YouTuber eller det er en kjendis på en annen måte som er i kontakt med barnet deres, og som foreldre dere hører om det når dere tar del i livet til barna på internett, så sjekk opp det litt. For det vet vi har vært en modus som noen har brukt før, og barn er lett å blende når det gjelder disse, særlig disse YouTube-stjernene kanskje, som har veldig høy stjerne hos veldig mange barn. Tone Helene, hun spør om vi kommer til å ha sendinger for barn og foreldre sammen om gaming. Ikke noe vi har planlagt, men det var et veldig godt tips. Så vi noterer oss det, så ser vi litt hva vi får til og hva som er behovet. Jeg kan se et annet spørsmål her fra ja. Tor Ove. Fant dere mobbing på gang mens dere var der? Som jeg sa, så var det litt trolling på Discord. Nå har vi lagt inn en del, og det ligger jo på de fleste serverer, så har man jo lagt inn en del sånn filtre, sånn at det er en del ting man ikke får lov å skrive. Og så er de kreative og prøver å omgå den botten vår, da, sånn at de kan skrive pedo eller neger, og synes det er veldig gøy å prøve å kommentere sånne ting. Linke til Pornhub, eller
litt sånn. Det var kanskje mest ment som, jeg vet ikke, det ren mobbing det da, men det var kanskje noen stikk til oss. Og det klart at det synes ikke vi greit, og det var det veldig mange andre som reagerte på. Nå må dere passe på, nå det noen som driver og tuller med dere. Så de var flinke til å hjelpe oss da, så vi fikk slettet det vi skulle, og fikk snakket med de som vi trengte å ta en ekstra prat med. Det var nok et par stykker som hadde en liten sånn diskusjon på gang, og da tok vi og sendte direkte meldinger til de da, og forklarte litt, og også henvist litt videre. Men ikke noe ren mobbing, men det klart når folk går inn på politiets server, så skal det kanskje mye til at de mobber hverandre. Kanskje det skjer på andre servere da, hvor ikke vi eller nødvendigvis noen andre voksne er heller. Når det er sagt da, så synes jeg de har en ganske sånn indre justis på en del av disse kontoene, hvor de hjelper hverandre da. De prøvde jo å hjelpe oss også. Flere tilbud seg å være moderatorer og hjelpe oss å moderere kommentarfelt og sånn, når det gikk litt fort der. Så, men sånn noe ren mobbing så jo ikke vi. Men vi har ikke tenkt å gi oss på Discord og de andre plattformene enda. Så at vi finner ting, det gjør vi jo. Og vi får jo noen meldinger, ikke sant, mer sånn direkte inn om ting som man har opplevd. Og det er jo sånn som nettpatruljene får inn. Ofte, hvor de hjelper til med å finne ut da, både om det er mobbing, eller om det er noen som har misbrukt kontoen, eller gjort andre ting da. Så da går det an å ta kontakt med nettpatruljen i det distriktet der du bor. Mm. Jeg tar et spørsmål fra Katrine her. Hvordan kan vi redusere tabuet som fortsatt finnes for barn, unge og voksne som gamer? Jeg kan si noe først sånn. Ja. Jeg er en gamer. Så hvis det er noe tabu med det, så har jeg det nå i offentligheten erkjent at jeg spiller også på internett. Jeg tror nok liksom gaming, og nå bruker vi ordet gaming, og det er jo fordi at det er jo det. Hvis vi sier spiller, så tenker man på fotball eller kortspill eller ikke sant, noe annet, men gaming er liksom spill på nett. Så vi prøver, og det er ikke fordi vi skal være så veldig kule og snakke sånn ungdomsspråk, men det er noe man liksom treffer litt på og at de skjønner hva vi snakker om. Så jeg tror liksom gaming har blitt mer populært og litt mer sånn stuerent med en del sånn e-sportklubber som finnes rundt omkring, hvor det er satt litt mer i system og har jo en e-sportlag og konkurranser på høyt nivå, og noen av de som er best der, de tjener jo greit med penger også. Sånn at, og hvordan vi kan redusere det, ja, det er jo det er vel sånn, litt som du snakket om i sted, det er nok ikke å si at de ikke skal spille, men å back up på de gode tingene da, ved spill. Og så tenker jeg også at man må se litt på hvilke spill barna spiller. Bare liksom, ikke ukritisk la de få tilgang til alle mulige spill når de er 8-10 år. Ja, det tror jeg kan være en god grunntanke å ha. I hvert fall, hvis man er usikker, så sjekk det litt med ungene da, og så se hva det faktisk er. Ja. Ingen av oss ønsker at ungene blir utrygge eller redde eller noe sånt som følge av et spill som er ment som underholdning. Aina spør om vi snakker med barna når vi spiller. Og det kommer litt an på spillet, men sånn som i Fortnite, snakker vi med barna, altså de vi spiller med. Da vi spilte det som et squad, som var det fire stykker da, som spiller sammen, da var det en politi og tre barn, og da snakker de fire sammen. Da er det ingen andre som hører hva de snakker om. Og stort sett så gikk den samtalen på strategi og liksom spillet og taktikken i spillet. Så var det noen som lurte litt på hvordan det var å være politi og stilte noen andre spørsmål, men det er klart at de spilte jo for å vinne, sånn at de kunne ikke la praten gå helt ut. Men, så det var, ellers så når vi har snakket med barna, så er det på chat på Discord. Der er det jo skriftlig. Der går det også an å ha en sånn voice channel. Det har ikke vi hatt nå. Okay. Så det kommer litt an på. Men vi har satt opp, så vi får prøve det kanskje neste gang. Ja, ikke sant? Det bør jo bli neste gang, bør det ikke det? Ja, jeg synes absolutt det. Skal vi se hva Linn sier her. Hun spør, er det noen plattformer som dere har oversikt over som dere ikke anbefaler for barna? Jeg kan ta det. Jeg synes det er vanskelig å si at pass dere for den og dere kan gå dit, fordi at det er folk som er på disse plattformene, og plattformen i seg selv, teknologien er nøytral. Det er jo folka som gjør det til et bra eller dårlig sted. Det er en grunn til at noen av disse plattformene har en aldersgrense. Jeg synes kanskje man bør respektere den, eller man skal respektere den. Og det er ikke bare fordi at man ikke vil at barna skal bruke all tid sin der. Det kan hende at plattformen ikke er ment for unge barn, og at det innholdet som er der ikke passer for dem.
Betyr ikke at det er noe dårlig sted nødvendigvis, men det passer bedre for de som er litt eldre. Så har vi, du har vel nevnt noen sånne plattformer som vi har blitt gjort kjent med opp igjennom, og, og dette her kommer og går litt. Jeg tror det som er mindre viktig, eller det, altså plattformen er kanskje mindre viktig, det er mer viktig at man snakker med ungene sine om menneskelig oppførsel og, og hvordan man skal te seg sammen med andre og overfor andre. Jeg har en sånn grunntanke om at hvis du har gitt ungene dine et bra, bra regelsett, en bra sånn moralsk kompass, en ordentlig ryggsekk med, med gode tanker og intensjoner, så kan de ta med seg det uansett i hvilken plattform du beveger seg, både i den fysiske verden og på disse online-stedene. Så jeg tror det har mer med menneskene å gjøre, og mindre med plattformene. Men, og da tror jeg det viktig da, at man som foreldre setter seg ned litt sammen med barna, og ser hva er det disse plattformene de er på, går ut på. Jeg tenker at man ikke trenger å sitte der i timesvis heller, men det er jo noen plattformer som kanskje er mindre heldige enn andre, som man må følge litt med på. Og det får man ikke gjort, med mindre man setter seg ned. Barna de får vite om plattformer via YouTube, andre venner ikke sant, som snakker om det. Det er spennende. De hører bruddstykker av hva ting er for noe, og så går det ut på en plattform, og så er det kanskje noe annet. Så, og ser jo den gangen det at vi møter flere barn som sitter sammen, og så prøver, tester de litt ut. Kanskje det er helt greit at man skal være litt nysgjerrig også. Det er jo fint at man er det, men jeg tror fortsatt det er lurt at foreldre har et lite blikk på hva, hvor barna er da. Ja, det, unnskyld, det har jo gått inn hele tiden. Det er foreldre, nå er vi jo på foreldremøte, da kan vi jo si ting til foreldrene. Dere bør følge med mer på hva ungene deres gjør, og snakke med dem om hva de gjør på samme måte som dere gjør, som du sa i sted, med fotballtrening eller hva det måtte være, eller på vei hjem fra skolen. Jeg tror ungene hadde satt pris på og blitt snakket, at dere hadde snakket med dem om det. Og da kan begge lære noe, begge parter. Og det er kanskje litt sånn spørsmål til Therese også, ikke sant? Hvordan står imot press, mot spilling med aldersgrense som er høyere enn alderen på barna, alle de andre spiller. Og vi har jo barn selv, så dette kjenner vi jo på kroppen vi også, at alle andre får lov, både spill og andre ting. Og det er ikke så lett. Man har kanskje blitt enige på et foreldremøte i klassen at vi skal holde aldersgrensa, og så er det noen som ikke har overholdt det, og da blir det plutselig veldig interessant å komme seg på noen av de spillene som man tenkte å holde igjen på. Og da er det på en måte du som forelder da, som må ta en vurdering på skal også mitt barn være på dette spillet eller denne plattformen, og på hvilken måte. Kanskje går det an å lage noen regler for at for eksempel spill hvor man spiller sammen med andre, at det er kun lov å spille sammen med venner. Du får ikke lov å spille med noen du ikke, sånn, snakke med noen du ikke kjenner. At man følger opp litt, at de ikke sitter med døra lukka på rommet når de holder på, men at de om de sitter i stua, eller i hvert fall har døra åpen, så man har muligheten til å høre litt hva det går i. Kanskje mine råd der. Men det er du som forelder som har muligheten til, og som kjenner ditt barn og vet hva de er klar for. Hmm. En annen linje enn den linjen vi snakket om i sted har et spørsmål. Hvis et barn chatter med en person som tydelig har uærlige hensikter, kan da barnet kontakte politiet via nettet direkte og eventuelt dele skjerm med politiet slik at de ser chatten? Så vidt jeg vet, nå er ikke det min hovedoppgave, og du får korrigere meg hvis jeg tar feil, men jeg tror ikke vi har muligheten til det. Nei, vi har ikke muligheten til å liksom ta ved PC-en på den måten og se at den går, men vi holder på å utvikle et system for å bedre kunne ha dialog da, og kunne få tilsendt i hvert fall bilder av hva som har foregått på chatten, og gjør det på en sikker og trygg måte, på en egen plattform, så man ikke skal gå via andre som eier plattformen. Så det kommer veldig raskt. For jul har jeg hørt at noe er på plass. Ja, ja. Så vi, der er vi veldig snart, og det ser vi jo et absolutt behov for. Og da må vi jo bare ikke sant, utvikle ting i takt med hva behovet er. Så det man kan gjøre da er jo, hvis man opplever at, la oss si, barnet snakker med en voksen, og man tror denne voksen forsøker å groome barnet til å gjøre noe som foreldre ikke ønsker at barnet skal gjøre, og barnet heller ikke vil gjøre, kanskje, så bør man avslutte kontakten øyeblikkelig, og så bør man sikre det innholdet som man har.
Man kan ta et skjermbilde på PC-en eller Mac-en eller på nettbrettet, eller hvis man ikke vet hvordan man gjør det, ta et bilde med mobiltelefon, sånn at vi vet hva den chatten bestod i. Og hvis det er annen type informasjon, en nickname eller en e-postadresse eller et telefonnummer sågar, som har blitt nevnt et eller annet sted, ta vare på disse tingene, sånn at politiet har et sted å begynne for å forsøke å finne denne personen. Og så kan det hende at vi ikke finner vedkommende, men da har vi i hvert fall en sjanse til å finne vedkommende. Internett er jo veldig egnet til å koble mennesker sammen anonymt, og noen av disse plattformene, ingen nevnt, ingen glemt, har det som hovedmåte å gjøre det på, altså koble to fremmede sammen. Det er mulig det er greit for voksne og de tingene som voksne gjør, men det er ikke sikkert at det er nødvendigvis bra for barn. Og ofte så er det veldig vanskelig å finne tilbake til dem, fordi at teknologien er lavet sånn at deres rette identitet skjules. Men for å ha en sjanse til å få et startsted, prøv å ta vare på så mye man kan, og så sikre den informasjonen som man har om vedkommende, og så ta kontakt med politiet lokalt, og så høre om de kan hjelpe dere. Nå får vi beskjed om at vi skal begynne å runde av. Så da skal vi rekke et spørsmål til. Hva er alarmerende oppførsel barn bør se opp for? Og tips til noen enkle regler vi kan lære barna for når foreldrene bør involveres? Det har du egentlig sagt litt om allerede. Det man kan snakke med barna sine om, kanskje som den enkleste retningslinjen å ha, som er lett å huske og kanskje lett å følge, er at hvis du treffer noen på et spill, på Fortnite eller sånn, man snakker om at har det hyggelig og sånn, og blir venner, sånn som man blir veldig fort på internett, og denne andre personen ønsker å ta med barnet over i en annen kanal, over i en kanal som er skjult, eller det er en-til-en kommunikasjon, den kan være kryptert, sånn at moderatorer og de som holder oversikt i spillene ikke lenger kan se hva det snakkes om, eller høres hva det snakkes om, ingen andre kan se hva det snakkes om, så skal man ha piggene litt grann ute. Det er veldig vanlig oppførsel at man ønsker å isolere barnet hvis man har uærlige hensikter med det, få det over en ren kanal, og så kan man fortsette samtalen der. Og da stoler jo barnet ofte allerede på den voksne, fordi de er jo venner fra dette spillet, for eksempel. Og så får den voksne lettere spill i forhold til å få kontroll over, og kanskje få barnet til å gjøre ting som de ikke vil, og med de følgene som det kan ha. Så hvis jeg skal gi en regel, er at pass på at ungen deres ikke går i lukkede kanaler med folk de ikke helt objektivt vet hvem er. Nå kan man fortsatt bli venner med andre barn og sånn på internett, det er ikke noe gærent i det. Men vær litt skeptisk når man ønsker å flytte samtalen til en sted hvor barnet er alene. Og enda mer skeptisk når de ønsker å møtes fysisk. Ja. Ja. Da, i så fall, hvis man skulle møtes, hvis det er 2-8-åringer eller 10-åringer eller et eller annet, så ta med foreldrene da i hvert fall. Da bør foreldrene være til stede, sånn at man har muligheten til å se hvem denne andre personen er. Og det er jo unaturlig at voksne blir venner, sånn som vi definerer venner med barn. Man kan ha det moro sammen på spill og sånn, men det blir underlig hvis man ønsker å treffes og den ene er voksen. Men hvis man tror at den voksne egentlig er et barn, har utgitt seg for å være gutt 12, når det egentlig er gutt 50, mann 50 som sitter der? Nei, det er kjempevanskelig. Og som jeg nevnte innledningsvis, at barn er lette å manipulere for voksne. Også ressurssvake voksne, som ikke er så gode med andre voksne, klarer lett å manipulere barn. Og ikke sant, man kan laste ned et bilde av hvem som helst og si at dette er meg. Så en sånn sunn skepsis i bånd, litt skeptisk inntil det motsatte er bevist, for å si det sånn, kan være kanskje en grei sånn grunnholdning å ha til dette her. Du, Bjørn-Erik, det er sånn at tiden vår er ute. Ja. Det gikk fort. Det gikk veldig fort. Så nå er det jo sånn at det har kommet noen spørsmål som vi ikke har rukket å svare på her. Og det er fortsatt mulig å sende inn spørsmål så skal vi, på Facebook, så skal vi prøve å svare ut de spørsmålene i kommentarfeltet der etter hvert. Og også hvis det er forslag, om vi har fått ett forslag da, til et tema på et nytt møte, ikke sant? Med barn og unge sammen, altså foreldre og voksne sammen. Foreldre og voksne, foreldre og barn sammen. Men kanskje det er andre som har temaer de ønsker at politiet skal ha et foreldremøte om. Det kan jo være oss på Kripos, eller det kan jo være noen av distriktene som kan gjøre det. Så det er også lov å komme med forslag om det. Bare skriv det inn i kommentarfeltet på Facebook, der dere har sendt inn spørsmål. Så da tror jeg vi må si tusen takk for i kveld.
Tusen takk for oppmøtet på dette foreldremøtet, og vel hjem.